Haugen, dette boligfeltet som lå under vannledningsdalen, ble bygd opp som et eget boligfelt fra like etter krigen, 46-47 og utover. Og her bygde det også en egen funksjonærmesse for alle funksjonærene. Ellers på Haugen var det boliger for direktør, for kontorsjef, for stigere, formenn i gruvene, vintersjef. Her var sykehus lagt hit. Og i denne messa bodde altså ugifte funksjonærer, derfor funken, populært kalt. Jenter og gutter om en annen. Vi hadde hver vår avdeling på loftet, i den andre etasjen, og jerndør imellom avdelingene, med tanke på at jentene skulle kunne låse seg inn og være for seg selv, men naturen gikk jo over oppdragelsen av og til, da, så det var ikke noe særlig stress om hvor jentene bodde og guttene bodde. Det var et typisk klassedelt samfunn. Vi hadde alt her. Vi hadde egen kjøkken, egen kokke, vi hadde egne personal som stelte rommene våre, som vasket rommene for oss, skiftet handduken, og det var nødvendig. Og vi fikk øl til maten hvis vi ønsket det. Lintøyservietter var det, i rak motsetning til oppe i Nybyen, der de stort sett tørket barten med håndvaken etter å være ferdig å spise. Det var et gjennomført og planlagt klasseskille. Gruvebussen kunne gå i underetasjen her i kjelleren, Vinmonopolet, senere kalt Nordpolet, og kjøpe seg en kasse øl i måneden, hvis de ønsket det, eller en flaske brennevin i måneden. Funksjonærene kunne kjøpe en kasse øl og vin så mye de ønsket, og en flaske brennevin per uke hvis de ønsket det. Det var ikke nødt til dette naturligvis, men selve kvotesystemet førte jo til at det ble et slags drikkepress av det. Og vi som var funksjonærer, vi kunne naturligvis tåle dette, mente de, mens arbeiderne kanskje ikke tålte så mye drikkevarer. De kunne kanskje bli fulle til og med. Det er klart at vi som bodde her, vi ventet oss til dette veldige klasseskillet. Vi trodde det var slik det skulle være. Sånn var det i alle gruvesamfunn på fastlandet også, at det var et skille mellom funksjonærklassen og arbeiderklassen. På 50-tallet, 60-tallet, og det var først i 1969 at den berømte kontorsjefen Henrik Warming gjorde slutt på eget kjøkken på funksjonærmessa. All mat ble laget på stormessa, alle skulle ha samme menyen. Det var en begynnelse på en utjamning av dette klassesystemet, som etter hvert ble borte. Nede på Haugen bygde de også senere ny skole, for både barneskole, ungdomsskole og videregående skole, og barnehager nedfor der vi bor nå.